Takk. Makalaus så fram ifra tale av vår statsministerkandidat Trygve. Terningkast 6. Godt og vel min observasjon av dette. Jeg henviser landsmøtet til forslag nummer 338 fra Rogaland. Fjerne formuesskatten på arbeidende kapital. For oss i Vestfold det ikke nok det forslaget som ligger nå med å øke bunnfradraget og redusere grunnlaget. Vi har gjennom hundrevis av år vært næringsetableringer og gründervirksomhet i Norge. Med norske aktive eiere og verdiskapere. Dette må fortsette, og det må vi i Senterpartiet legge til rette for. Tror nok de færreste av dem var og en forkjemper for formuesskatt på arbeidende kapital. Vi har lett for å tenke at næringsliv og arbeidsplasser dreier seg om Aker, Hydro og andre lokomotiver. Det gjør det så absolutt. Men de aller, aller fleste virksomhetene, små og mellomstore, ofte familier eller ansatteide bedrifter, viktige bedrifter i små lokalsamfunn rundt om i landet vårt. Det bedrifter som sikrer arbeidsplasser, som gjør at lokalsamfunn levedyktig. Veldig, veldig viktig. Investeringer i bedrifter og arbeidsplasser krever kapital. Pandemien har vist oss betydningen av å ha gode rammebetingelser, som gjør at vi sikrer arbeidsplasser, styrker norsk eierskap. Formuesskatten på arbeidende kapital negativ for tilgangen på kapital. Det norske eierskapet styrkes hvis og når vi kutter formuesskatten på arbeidende kapital. Senterpartiet opptatt av distriktspolitikk. Offensiv og stimulerende næringspolitikk noe av den beste distriktspolitikken, etter min mening. Det tøft å være bedriftsleder i denne verden, der endringer skjer fort, der internasjonal konkurranse setter krav til gode nasjonale rammebetingelser. Vi i Senterpartiet må forstå dette og lage en god næringspolitikk for de som har støvlene på. Vi må tenke langsiktig. Næringslivet må gis anledning til å tenke, planlegge og investere langsiktig for å skape de gode, solide, innovative og verdiskapende arbeidsplassene som hele Norge avhengig av langt fram i fremtiden. Så Senterpartiet må gå foran og fjerne formuesskatten på arbeidende kapital. Derfor så henstiller vi i Senterpartiet i Vestfold. Taletiden er ute. Forslaget til Rogaland og 2338. Takk.